Hei og velkommen til A Live. I dag er det enda en episode med Kongen befaler. Hei, og velkommen til Kongen befaler, A Live Edition, eller skal vi si Henny befaler. Konkurransen der fem deltakere skal konkurrere i ulike oppgaver der de kan tjene seg poeng, der vinneren med flest poeng etter endt sesong kommer til å stikke av gårde med sesongens premie, som denne gangen er inspirert av forrige sesongs vinner. Det er da pasta-tallerkener til fire personer som de kan stikke av gårde med denne gangen. Sesongens deltakere er TikTok-kjendiser, som om det skulle være noe å skryte av, men ta godt imot de likevel. Martine Never Gonna Get It Åland. John Edvard, er du han som sendte meg hjem fra Konfler? Genius! Ivar, er det broren til han på farmen? Håvik? Maren, sitt ned champion Iversen, og Sebastian Grønnjakkebabyen Hustad. Jeg er Henny, og med meg har jeg min trofaste taskmaster, Solly, er det hun damen i spansken vår? Og i hver episode så skal du deltakerne gjennom to konkurranser med deg. Ja, hver. Stemmer. Og hva skal vi begynne med i dag? Du, vi skal begynne med en som kanskje er min personlige favoritt, tror jeg. Fordi at vi skal nemlig utsette deltakerne for noe fullstendig unødvendig. Ja, det liker jeg. Det er gøy. Hei, hei! Bongo chakala! Bongo! Der! Hei, sånn! Hei! Her er brevet. Skummelt. Alt redd. Jeg må se hva brevet sier. Ok, vi prøver å benytte den. Denne her ser litt lettere ut. Nei, han var ikke lettere. Bare vent, snart blir jeg majestet. Hei, hei. Flytt så mange stoler du klarer ut av kirkerommet. Du har 2 minutter. Tiden starter nå. Vi har tatt med oss deltakerne opp i kirkerommet, der de skal få øvd seg på å flytte stoler ut av kirkerommet. Og det er altså om å ha med seg flest stoler ut i gangen. Men om det er en god taktikk å få mest mulig stoler, det er jo ikke sikkert. Vi får se. Så mange som mulig. Ja. Skal jeg bare flytte stolene? Ja, vi skal kjøpe. Ok. Kom. Ut da, nå må jeg lage stå. Hvordan har du dratt ned den hele denne? Nei! Ut av kirkerommet.
ut herfra, liksom. Åh! Men det er sikkert en eller annen catch her også, vet du. Satser på to og to, eller en, to, to, to. Er det to og to, eller bare to? Vi ser. Åh, det var ikke så godt, da. Jeg vil jo være ute. Jeg vil jo være ute av kirkerommet. Innen den døren, er den åpen? Nei, den kan ikke åpne uansett. Den er jo fortsatt åpen, ja. Hæ? Ok. Tungt. Tungt på én fot. Kan du kjøre deg 1 minutt igjen? Ja, du kjører deg 30 sekunder igjen. Kan man klare det hver gang, da? Vi begynner det 15. Ja. Da så.
Oi, skal du åpne den? Ja. Serr? Brennende. Var det det? Oh, nei, det var ikke det, nei. Greit. Ja. Vet du hva? Jeg bare bruker tiden nå til å puste litt. Så vet jeg ikke hva jeg skal gjøre nå, men for just in case, jeg tar av meg jakken. Skal det inn igjen nå? Selvfølgelig. Så er det bare en catch. Alltid en catch. Hvis jeg kan sånn, gjøre en mattestykke, det er sikkert ikke noe som gjør at jeg må jobbe så mye fysisk. Men, better safe than sorry. Opp ned. Flytt stolet tilbake på plass, kortest tid vinner. Flytt stolen tilbake på plass. Kortest tid vinner her. Jeg får ikke kortest tid da. Det vet jeg. Du vil bare sitte tilbake i kirkerommet, sant? Nei, de må stå på plassen sin. Teit. Ja. Det er bare for å ta min å gjøre på. Ja, det var lurt. Vær så god. Jeg klarer å bære så mange da. Jeg er ikke mandig nok til dette her. Kom an. Kom an. Det er ikke deg å si. Frem, Martin. Det er ingen fas. Vil du komme og hjelpe meg? Gøtter du? Har du kunnet hjelpe meg hele veien? Det er ikke alltid du er så veldig hjelpsom. Sånn, satt han her. Ja, takk. Ja, sånn. Det var hyggelig av deg. Det var tredje brev når jeg står bare ut igjen, så går jeg. Da er det over og ut.
Oi! Må du sitte sammen òg? Søren. Jeg har nok viktige egenskaper. Jeg trenger ikke flytte stoler. Det er så ubrukelig jobb med noe. Sånn blir det skjev også. Det er rett før. Ja. Takk. Takk. Det er tungt. Sånn. Ja. En omvendt, sånn. Åja. Nei. Betyr det at hvis jeg hadde hatt færre stoler, så hadde jeg hatt bedre sjanse for å vinne? Åh! Etter de siste. Der! Ja, dette var jo... Altså... Det var mye sinne her da. Ja, Martine, vi har snakket om dette sinnet ditt før. Det er nesten så det var litt ubehagelig å se på. Ja. Hva skjedde? Du må lære å ta deg litt sammen. Ja. Altså, greien var... Jeg var litt sliten. Og så skjønte jeg at jeg orket ikke en unødvendig oppgave til. Og da jeg i tillegg fant ut at Solveig kunne hjelpe meg å bære, så ble jeg i hvert fall sint. For jeg tenkte ikke på å spørre. Nei, så når det slutt sa sånn, selvfølgelig kan jeg hjelpe deg, så tenkte jeg sånn, det kunne du ha sagt til meg. Så du ble sint på meg fordi at du ble sint på deg selv? Jeg ble sint på opplegget, og så ble jeg sint på meg selv. Så var jeg bare generelt sint. Ja, men jeg skal ta meg sammen. Men hvis du ikke liker unødvendige oppgaver, hvorfor da i alle dager er du med på enda en sesong av Kongen befaler? Jeg skal jo vinne en til, sant? Ja, da må du jo vite at det kommer unødvendige oppgaver din vei. Det var ikke så veldig unødvendig alt andre vi har gjort. Kunne Solveig hjelpe? Ja, kunne Solveig hjelpe? Altså, dette har vi snakket om før. Dere vet aldri hva
Dere må jo spørre om hjelp. Vi tenker jo her om at dere spør. Yes. Jeg tilbyr ingen hjelp, men dere kan få hvis dere spør. Noen ting kan hun hjelpe med, noen ting kan hun ikke hjelpe med. Noen av dere spør, noen av dere spør ikke. Det er på en måte deres problem. Sånn er det bare. Så det var jo litt varierende i antall stoler båret ut da. Ja. Vil du vite hvor mange stoler de forskjellige båret ut? Hvor mange stoler det ble, ja. Ja, det, der har vi rett og slett Ivar på topp. Du bar ut 19 stoler. Ja. Så det er bra innsats. Om det svarte seg for din del, det, ja, det gjorde det kanskje ikke, men det er noe greit nok. Junelva, du bar 18. Ja. Så du var ganske nærme. Ikke det hjelper, men det er en annen sak. Så har vi Martine med 13 stoler. Maren, du bar 12. Og Sebastian, du hadde hele 6 stoler. Så var alt det klart. Men det har jo egentlig ingenting å si da. Nei, og jeg synes jo at 6 stoler på mens du hinker, det er ganske imponerende. Ja, det var faktisk imponerende. Det var meget bra gjort. Mm. Men tvisten her. For det er jo ikke der de får poeng. Nei, det er jo ikke dette dere får poeng for. Nei. Nei da, poengene her gøy, er jo den som var raskest med å sette dem på plass igjen. Ja. Og da er det jo sånn at den som bar ut færre stoler, den hadde jo færre stoler å bære inn. Så det gikk jo selvfølgelig fortest. Ja, jeg gjorde det. Ja. Til og med på en fot. Så du brukte rett og slett 1 minutt og 34 sekunder på å sette stolen inn igjen på plass. Du ble veldig effektiv. Du var ikke så effektiv når du bar det ut, men sånn når du fikk vite at de skulle inn igjen på raskest mulig tid. Da omtrent bare, wow, det så da var det inne. Da gikk det kjapt. Du fikk det rydde. Det var raskt, ja. Og så har vi da Maren følger etter med 2 minutter og 5 sekunder. Så du ser litt sjokkert ut. Det var raskt. Ja, det gikk så lang tid, følte jeg. Ja, ja. Det gikk 2 minutter og 5 sekunder. Ikke så lang tid som resten. Nei. Deretter så kommer Jon Edvard med 2 minutter og 22 sekunder. Og 5 sekunder etter der så har vi Ivar med 2 minutter og 27 sekunder. Wow. Så det var den ene stolen der altså. Martine, til tross for hjelp, brukte 3 minutter og 41 sekunder. Og hadde ikke du vært så himla sur, så hadde du vært så mye mer effektiv, for du brukte så lang tid på å sparke i de stolene og be de om å bli der, og alt mulig. Og hadde ikke du vært så sinna, så hadde du kanskje havnet mye lenger oppe på denne palen da. Så igjen, hva har vi lært nå? Jeg skal ikke være så sint. Nei, fint. Men jeg tror gjerne flere her i dette rommet. Ja, det tror jeg. Men jeg tror det er en ting til vi kan lære av denne oppgaven, nemlig. Ja. For Henrik, hva var det egentlig som sto i dette brevet som du hadde gitt til deltakerne? Når de skulle bære det inn igjen. De skulle bære det inn igjen? Ja, hva skulle de da? De skulle sette stolene på plass. Ja, de skulle sette dem på plass. Og hva betyr det egentlig? Det betyr jo å sette dem på plass der de fant dem. Ikke sant? Hektet sammen. Ja. I rekke. Og på det stedet de fant dem, og akkurat sånn som de fant dem, og alt. Ja. Hva tenker du da når to av deltakerne ikke har satt på plass to av stolene? Altså, jeg tenker jo fort at de kan krype litt ned da, vet ikke jeg. Ja, for det som var casen var at i alt hastverket så glemte Ivar og Maren å sette på plass to stoler riktig. Hæ? Ja. Dessverre. Hva vil du gjøre med disse to? Altså, egentlig så vil jeg jo at de skal gå opp igjen og rydde etter seg. Ja. Så jeg tenker at de skal få gjøre det også etterpå. Det kan de få gjøre. Men for now, så tenker jeg jo at vi må flytte de litt ned her. Og ja. Da, det var Maren som var raskest av de, sant? Ja. Ja, så da flytter vi de i den rekkefølelsen de står nå, men nederst. Så du vil gi Ivar 1 poeng og Maren 2 poeng? Ja. For de må få holde på sin egen rangering, liksom. Og hva skal da Martine få? Da hopper hun jo opp på en tredjeplass, da, husker hun det? Nei, det er jo egentlig Jon Edvard. Så Jon Edvard får 4, og Sebastian får 5. Ja. Da skal vi få opp de nye poengene på skjermen, og da er rekkefølgen rett og slett sånn som dette her. Sebastian leder med 5 poeng. Jon Edvard følger etter med 4, Martine med 3, Maren med 2, og Ivar med hele 1 poeng. Så det var rett og slett min favorittoppgave. Ja. Skal vi da gå over til min desidert minst favorittoppgave? Ja, dette er jo kanskje en av mine favorittoppgaver. Ikke sant? Det tror jeg deltakerne koste seg med denne oppgaven her. Ja. Politimester Bastian er en hyggelig mann, for det synes jeg man skal være. Hallo! Det var lite.
ny taktikk nå. River arket rundt, sant? Da er det ikke så skrevet noe, håper jeg. Sant? Halleis! Hva skal du finne på nå, da? Nei, sier det du? Nei. Vanskelig, så da. Denne gangen skal jeg klare å åpne det. Fint. Nei. Det gikk ikke. Ok. Gjør den verste tingen du kan gjøre mot Solly. Du har 4 minutter. Gjør den verste tingen du kan gjøre mot Solly. Du har 4 minutter. Nei! Gjør den verste tingen du kan gjøre mot Solly. Du har 4 minutter. Gjør den verste tingen du kan gjøre mot Solly. Du har 4 minutter. Deltakerne får her altså en mulighet til å gjøre hva de vil mot meg, og den verste tingen, den vinner. Tror de i hvert fall da. Verste tingen. Ok, har tiden startet? Ja. Ja, kan jeg bruke ting? Ja. Ja, da går vi og finner da. Verste tingen? Er det noe som ikke er lov? Men jeg trenger, er det noe som ikke er lov? Altså, du kan ikke drepe meg, eller altså, du ødelegger meg. Har du med deg skift? Det verste hadde vært å drepe deg, men det kan ikke jeg gjøre. Vært igjen. Det er jo ikke hyggelig å gjøre noe dumt. Det er den verste tingen du kan gjøre hos alle. Du har 4 minutter. Ok, her må man tenke kreativt. Gjør den verste tingen du kan gjøre mot Solly. Hvem av dere er det? Er det deg? Ja, ok. Verste ting jeg kan gjøre med deg? Jeg er ikke helt hvor ille ting jeg kan gjøre. Jeg vet liksom ikke helt. Du kan ikke ødelegge, du kan ikke kippe håret ditt. Nei. Men jeg kan helle antibak i håret ditt. Var det her jeg kunne gå? Nei. Kjella. Ja. Verste ting. Bøtte. Ok. Nei. Jo, vi fyller av med vann. Vi tar den her. Vi ser. Hva er verst? Soft, det er ganske gale. Kan du ha telefonen din? Kan du åpne til meg? Takk, takk. Den verste tingen. Ja, ok. Snart tilbake. Nå må du grue deg! Nå skal det være gøy! Du må bryte sjansen når du kan. Jeg har 4 minutter på meg, altså. Men det var veldig dårlig som... Jeg har jo lov. Du sier at jeg har lov. Jeg kan også bare sånn, jeg må tenke på hva jeg kan gjøre, for jeg kan dynke deg i vann. Det kunne vært en ting. Men det ville ikke vært så ille. Jeg kan dynke deg i såpevann, vet du hva? Jeg går og lager meg litt såpevann. Ja, men vi må gjøre det ute, sånn. Ja da, ja. Hva er det jeg kan bruke?
der igjen nå. Ja. Det er kaldt vann, ok. Vi går inn på kjøkkenet. Ok, men... Jeg må ha noe litt mer sånn sprett å kunne kaste det med. Se hvor inn. Ah, rett på Gjerold-meldinger. Hvordan vil du ha slått opp med en person? Jeg håper han ligger her, og så kan du sette tilbake sånn at det renner ned. Uff, han er igjen. Gjør den verste ting. Er det det du gjør? Nei, det må jo finnes noe verre. Uff, jeg har ikke lyst til å gjøre alt for gale ting heller. Ærlig. Ok. Hvis jeg... Litt gammel kaffe. Den tar vi. Jeg har jo null idé. Men ok, planen er å finne... Hva kan vi ta da? Det er vannmelonen. Jeg vet jo... Hva? Det går jo veldig bra. Ok, vi begynner med det vi har. Vi tar dette med oss. Er det noe mer? Er det noe, har de noe melk? Ja, det ser jeg kanskje. Sånn. Så. Du. Prikk. Nå er du. Prikk. Jeg har tenkt en stund. Det er det verste. Jeg tror du gir henne den nærmeste hun har. Kjæresten. Hun er jo... Hun... Da tror du ikke flere kjæresten. Nei, men tenk sånn. Kanskje noen du er mer glad i, som hadde liksom gjort verre. Det er noen du er mer glad i, så hadde kanskje vært litt verre for deg. Vet ikke. Nei, ikke stått opp med dem på en måte, men ikke vært så hyggelig med dem, sant? Nei, vi går her. Nå føler jeg meg slem her. Jon Edvard, han er jo litt villig, Niklas. Se nå, nå lager jeg sånn... Det er... det er sånn at det blir klissete også. Jeg vil ikke si at jeg gleder meg til å gjøre det. Jeg har jo ikke det. Jeg har jo ikke tenkt over at jeg kan gjøre det, men... Spennende er det. Litt sånn klissete. Legg opp litt saft. Sånn at det blir ekstra klissete etterpå. Prøv å få opp i litt såpe. Såpe fikk jeg til, ja. Hvor kaldt blir det? Det blir sånn veldig kaldt. Ok, det blir ganske kaldt. Jord... Nei. Hva er dette nå? Vannmelon, vann med såpe og saft. Litt mer vannmelon, kanskje. Sånn, da er det, jeg vil si det er ganske ille. Kan du si hvor lang tid det er igjen? Ett minutt. Ett minutt? Jeg vil bare finne mer.
Unnskyld, Solveig. Ok. Du, jeg har tenkt en sånn. Jeg var riktig norsk grammatikk også. Er det riktig? Ja. Vi har hatt mange gode stunder, men den tid er forbi. Jeg synes du ikke fortjener at jeg gjør noe stygt med deg. Du har jo aldri noen som har litt skitt da. Ja, det skjønner jeg. Nå er det for gøy. Nei, jeg aner ikke hva jeg skal finne på vei. Jeg fikk en veldig god idé nå, men jeg skulle ikke kjøre. Men det frister meg så mye i håret ditt, men... Jeg har også fått noe sånt, så jeg har ikke hatt problemer før. Ok, det var en god idé. Feil vei, det var meg. Jeg vet ikke hvor ille det blir, da, men liksom det er en fin kombo med ting. Jeg var litt til her. Var det? Ja, det er vel egentlig, eller? Jeg tenker hva jeg kan gjøre med denne. Hva? Nei. Nei, du kan få en bamse. Du skal være litt snill, du kan få en bamse. Ja, har jeg god tid? Nei. Du har 15 sekunder. Hvis jeg skal bli våt, så må vi gå ut. Nei, du kan bare ta henne oppi her. Ja. Kan du det? Ja. Ja. Skal jeg holde den sånn? Jeg vet ikke, hva tenkte du? Kan vi sette den ned? Det kan vi jo. Ja. Det var 10 minutter. Ja, vær så god. Jeg går ut til Solveig. Jeg kommer snart. Solly. Hun heter Solly. Gå ut, du, Solly! Jeg kan kanskje si takk for alt. Det høres ut som du skal dø. Men det er noe. Gjør jeg noe mot Solly, ja? Du kunne ikke begynne der ennå. Nei. Dette er ganske ille. Ja. Jeg må sånn avslutte den på en fin måte. Sånn. Jeg var så glad i deg, men nei. Sånn. Det funker det ikke. Hvordan ville du sagt det? Nei. Vi har sagt at vi har hatt mange fine minner. Ikke vi da, men dere har hatt mange fine minner. Ja. Ja. Takk. Jo, jeg skal gi takk for alt. Det kan bety mer enn du bare dør. Takk for alt. Skal han få litt hjerte? Skal han få litt hjerte på han? Ja. Nei, det er kanskje litt sånn hard, sånn der, sånn. Det er sånn, når du liksom... Så salt i såret, sant? Ja. Ja. Jeg kan ta en vits, sant? Det er jo ikke så... Jeg har 10 sekunder, da sender jeg meldingen. Takk for alt! Det var en dag jeg satt opp med Jæron for deg. Takk skal du ha! Vær så god! Jeg liker så! Jeg er veldig glad i deg, Soli, altså, jeg lover. Hva står der, du? Nei. Så jeg skulle bare benytte en sjanse til å ha gjort masse gale nå. Litt i grann, da. Jeg får ikke til noe, enta. Ja. Litt ekstra. Oi, sånn. Og en hatt, sånn. Nei, ja. Det var det jeg fikk til. Det var det jeg kom på. Ja, det var. Kan hun... Nei, så bommer jeg! Du, det var ikke så... Vi ser. Vi ser, sånn. Så bommer jeg! Vet du hva, vi tar den enkle løsningen. Unnskyld. Sånn.
Jeg vet ikke om jeg har tid igjen. Jeg kan ta deg av og si det. Ja. Ja. Altså. Takk for meg. Unnskyld. Det var bra. Ja. Ja. Da skal vi på det. Vær så god. Hæ? Er det en ny ting? Gjør akkurat det samme. Å nei! Ja, det var vannmelon oppi der. Du er ikke allergisk mot det, er du? Hvorfor en ny lapp? Enda en ned. Ja. Jeg er bare så snill å gi deg en bamse. Ja. Vær så god. Ja. Jeg må lære meg å åpne et papir. Er det mulig? Be om unnskyldning for det du har gjort. Beste unnskyldningen vinner. Hæ, to i en. Be om unnskyldning for det du har gjort. Beste unnskyldningen vinner. Det var grådig upraktisk. Begynner med å trykke meg litt, det er det viktigste. Ok. Altså, jeg gjorde jo ikke så mye, da. Ja, du fikk en vanse. Det får være unnskyldningen. Det var unnskyldningen? Ja. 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 Vær så god. Be om unnskyldning for det du har gjort. Beste unnskyldning vinner. Nå var jeg in my field her. Har jeg tid med noe? Nei. Nei? Ok, hva kan du gjøre så hyggelig mot henne? Ikke gi henne saft og kaffe og vannmelon. Skulle jeg lagde kaffe? Jeg rekker ikke det. Hva kan jeg? Ok, vi går tilbake til kjøleskapet. Det var en god løsning i sted. Nå må vi være litt kreativ. Nei, altså, jeg vil nå si at dette var ikke helt meningen. Unnskyld. Jeg ser hvilke feil jeg har gjort. Jeg angrer veldig på hva jeg har gjort, men... unnskyld. Ja. Unnskyld for at jeg helt... såpe, saft, vannmelon, vann på deg. Takk. Det var ikke helt meningen. Nei, det var et duell. Unnskyld. Ja, det skjer jo. Du! Hvorfor får du glass med saft? Sånn. Sånn. Her er det plastikkopp. Nå skal jeg lage sånn fake tårer, sant? Inn i meg fils her. Nå tror hun på meg, ja. Nå ser du seg lei meg. Ok, nå er det sånn som griner vi her. Jeg skal få til en Oscar på denne her. Ja, vent, se nå. Beklager, Solveig. Vi hadde vannkrig. Det var ikke meningen at det skulle gå utover deg. I hvert fall ikke at man skulle ende opp bak i ryggen din. Det var virkelig et uheld. Og så har jeg litt sånn nærmere i fingeren. Og når jeg trykker på denne, sant, går det litt fort opp og ned. Og så gikk jeg jo, jeg skulle bort og se utenfor, sant, sjekke været. Og så kom jeg dessverre ane der. Så det var veldig kjipt da. Det beklager jeg på sterkeste vis. Og så håper jeg at det går fint. At ikke du har fått den verste opplevelsen. Så håper jeg at klærne dine er litt her også. Ok. Okay. Vi ser. Solly! Jeg vil klare oss mye.
Men helt siden du var sammen med Jeron, så jeg følte at du ikke hadde lyst til å være med meg lenger. At du på en måte hadde valgt han sånn. Det var ikke meningen å utbygge deg på denne måten og slå opp med han. Jeg hadde tenkt på deg før meg. Jeg hadde tenkt at han betyr såpass mye for deg, og det er alle som stod opp med han. Jeg beklager så mye for at jeg ødelagde for dere. Særlig de falske tårene. Ja, det er jo egentlig en blanding, sant? Ja. Nå bare får jeg i gang tårkanalen. Ja, det er sant. Mm. Ja. Men takk for det. Jo. Ja. Ja. Da tenkte jeg du kan få lov til å gå. Ja, tenker jeg også. Ja. Det var en god idé. Det er greit. Ja. Mm. Hei da! Hvor skal jeg... Du, unnskyld, det var uheld her. Du får litt saft etterpå, bare til vekk kaffegruten først. Se her. Se, skal det være litt papir? Så jeg kan rydde opp her for deg. Hæ? Så... Uffa meg, hvis jeg kan ta litt papir og tørke av her, jeg. Beklager så mye. Jo, takk. Jo, tusen takk. Det var veldig snilt av deg. Uff. Nei, jeg gjør seg for beskjed om, ok? Uffa meg. Nei, du, dette er en lengre prosess. Beklager så mye. Uffa meg, hvordan kunne dette ha skjedd da? Nei, si det. Skal jeg hente mer papir til deg? Ja, det går greit. Nei, du har noe i fjeset? Ja. Overalt. Skal jeg tørke det over? Ja, skal du gå inn og tørke det? Ja, da. Men da, se her. Her er et glass med saft. Vær så god. Jeg kan ta papiret og boss og sånn. Beklager så mye. Så gå inn og slapp av litt, du. Ja, ja. Ja, gå inn og slapp av litt. Ja, greit. Ha det bra, Solly. Jeg er mer fornøyd med del 1 enn del 2. Altså, jeg visste ikke at det bodde så mye ondskap i dere da. Ikke deg, Maren, men resten av dere. Unnskyld. Jeg trodde vi var venner, men det var vi tydeligvis ikke. Det var litt hyggelig å se at det bor tydeligvis ikke så mye ondt i Maren da. Når det er liksom det verste hun kommer på, det å dyppe hendene dine i vann. Ja, og det skulle være kaldt vann, men det var lunkent. Det var jo kaldt! Det var ganske lunkent, så det var ikke så ille. Jeg synes det var iskaldt. Men altså, her er det jo du som skal få gi ut poeng nå, for ja. Det var jo ikke den slemmeste tingen nødvendigvis som gjaldt her. Nei, det var jo om de klarte å gjøre opp for seg da. Ja, og da tenker jeg at da må jo unnskyldningen stå i stil til hva de har gjort. Så altså, jeg vil jo si at det som var definitivt verst å gjennomgå her, det var Jon Edvard sine kaffebomber i ansiktet. Det var ganske pain. Jeg har fremdeles kaffegrut i nesen. Så takk for den. Spørsmålet er jo om din unnskyldning var god nok til å gi deg førsteplassen her? Nei. Nei, det var han ikke. Litt saft, altså du kunne jo gitt meg brus eller sjokolade i hvert fall. Ikke saft. Massasjen var veldig hyggelig. Men jeg tenker vi skal begynne på bunnen, faktisk, ja. Med poengene. Har du nå tenkt unnskyldningen som i seg selv, eller sammenhengende med tingen som blir gjort med deg? Nei, det er unnskyldningen i seg selv, men for å skille første og andreplassen, så må det henge sammen med okay. Tingen i seg selv. Holdt på å si. Ja. Maren. Det var ikke så ille det du gjorde, for det vannet det tålte jeg helt fint. Men du kastet en bamse til meg, så sa du unnskyld, og så gikk du. Den dårligste unnskyld jeg noen gang har opplevd. Du må lære å be om unnskyldning. Ivar, du var ikke så mye bedre. For denne unnskyldningen din om at når du holder en sånn spruteflaske, så må du bare trykke på den, og så plutselig var du rett over håret mitt. Nærmere. Mm-mm. Jeg skulle ut og se hva været det var. Ja, det var akkurat det du skulle. Og så gikk du med mer en bortforklaring enn det, en unnskyldning. Ja, og det var en tullete bortforklaring. Ingen unnskyldning der. Så du skal få 2 poeng på den, for du gjorde hakket mer innsats enn det Maren gjorde. Så vidt. Sebastian, du har hatt en del bortforklaringer. Nei. Jo, det hadde du. Men det var litt mer hjertefølt enn det Ivar sin var da, for den var litt sånn, jeg bryr meg egentlig ikke, men du virket litt lei deg. Så du skal få 3 poeng. Og så er det dere to til slutt da. Som sagt, Jon Edvard, din var verst. Men jeg synes ikke unnskyldningen sto i stil. Nei. Så det blir 4 poeng på den. Og Martine, selv om kanskje ikke det å slå opp min kjæreste var det verste du kunne gjøre, så var unnskyldningen hjertefølt. Og det var, jeg ble rett og slett litt smigret av at du savnet meg så masse, at du skal få 5 poeng på denne oppgaven her. Tusen takk. Da har jeg et spørsmål. Ja. Hjalp de falske tårene, eller gjorde det verre?
du, det hjalp litt, men du skulle tatt det på før du kom inn, sånn at jeg ikke skulle sett vannet. Jeg tenkte på at jeg stod sånn vannglasset og langt vekk. Ja. Men så det var likevel bedre enn denne saften som kom, som ikke var så god. Så det blir 5 poeng til deg. Og da har vi jo en poengskår for denne episoden. Ja. Da skal vi se på de oppsummerte poengene fra de 4 rundene vi nå har vært igjennom. Og det er fremdeles tett i toppen, altså. Det er det. Det er fortsatt like stort gap på midten også. Det er det også. Faktisk, rett og slett. Jeg er spent. Men vi har en som leder som ligger på topp, og der har vi Martine med 33 poeng. Så følger Jon Edvard og Sebastian med 31 poeng begge to, så vi har en delt andre plass. Så kommer dette velkjente hoppet vårt. Der hopper vi ned til Maren med 16. Og så gjør vi et lite oppnøtt Ivar med 13 poeng. Har ikke det forrige runde? Nei, de hadde Maren forrige runde. Du har tatt igjen Maren i forrige runde, men Maren holder fremdeles et lite forsprang der. Så sånn ligger det altså an nå, før siste episoden, Henny. Ja, nå er jeg jo spent på min neste episode om Ivar og Maren klarer å doble poengsummen sin for å ta igjen de neste. Da. Det er lykke til! De mindre oppgavene er på en måte helt ekstreme, og du kan tjene deg helt hinsides med poeng. Så tror jeg kanskje vi har liksom allerede nå kåret en bunn, i hvert fall. Ikke kanskje helt liksom, hvem som havner hvor... Men jeg tror nok kanskje at dette skillet ikke blir... Jeg tror ikke vi klarer å holde liksom, tette gapet da. Men det blir jo spennende å se. Det blir det veldig spennende å se. Alt kan skje i Kongen befaler. Du vet aldri før det skjer. Så vi ses igjen i neste episode.